Dinker! Altså, dette er jo en pianist som det er jo ingenting han ikke fikser. Og vet dere hva? Han var her på en fest. Og da satt han og kompa sangene hele kvelden. Ja. Uten noter! Ja. Ja. Så sånn kan det gå. Det hender det glipper for meg, ja. For at det vi må huske på nå, nå skal dere få slippe å stå der. Ja, så dere kan få gå inn og finne på om dere ser der.